I denne programserien reiser vi rundt i Trøndelag for å besøke og for å bli kjent med ulike bedrifter. Hvilke produkter eller tjenester tilbyr dem? Hvilke utfordringer ligger til grunn for arbeidet? Hvem er de ansatte, og hvordan ser arbeidsdagen deres ut? Det skal vi finne ut av i Bakveggene. Vi trøndere kaster i gjennomsnitt nesten 500 kilo husholdningsavfall per år. Det er store mengder. Dette er Innherred Renovasjons avfallsmottak på Levanger. Hver dag kommer ca. 100 tonn avfall hit. Men hva skjer egentlig med alt det avfallet etter det har blitt levert her? Denne plassen er starten på en lang og litt komplisert reise. Fra avfall til verdifull ressurs. Nå skal vi bli med på den reisa. Gjenvinningsstasjonene i Innherred Renovasjon er jo viktig. 60% av avfallet til en innbygger kommer jo inn her. Så vi har jo en gjenvinningsstasjon i hver kommune. Vi er jo godt over 300 000 besøk på gjenvinningsstasjonene våre. Det er ganske unikt i Norge, da, så gjenvinningsstasjonene våre blir brukt mye. Nå så heller inn plastkonteineren her på å bli full, og da må vi melde på til tømming. Nå kommer den med en brennbar rest, den vi nettopp meldt på, og så tømmer på behandling og kommer tilbake med. Da har vi sånn her, vet du, snedig opplegg. Så da melder vi på fraksjon plast, for den var full nå da. Nå på våren så er det mye impregnert da. Og mye treverk. Og så kommer det mye, det er mye tømming av bo og sånt har jeg på følelse av når det blir vår og sommer. Rett og slett alt kommer hit. Og da er det om å hoppe og henge rundt og hei, kan vi sende ut gjenbruk? Da pakker vi til butikken og sender opp dit da. Så alt for en ny sjanse som er brukant da. Ja, nå går vi inn på lagret vårt. Det her vil vi liksom samle alt av elektronikken som har kommet inn. Ja, en 25 bur i uka på det verste kommer inn med elektronikk. Mye av det som er her er bra. Det funker. Og så brannslukkerne der. Det kommer en kar inn med en brannslukning. Kan du legge det der, ja. Det er klart, det blir jo sortert litt feil, det blir det. Men jeg synes faktisk at kundene er kjempeflinke til å sortere. Så det blir bare bedre og bedre, kan man si. Ja, kundene er faktisk kjempeflinke. Hele 55% av husholdningsavfallet i IRs kommuner blir gjennomgitt. Altså til nye råvarer. Men det er fortsatt mye å gå på. For å vite mest mulig om avfallet som kommer inn og hvordan det blir sortert, gjennomføres jevnlige sorteringsanalyser av avfallet. Her er sorteringsanalyser, ja. Her er jo som klassisk som vi gjør med jevne mellomrom, få på plass analyser som gjør at vi må vite hva som er i avfallet vårt. For det forteller oss nå, hva må vi gjøre av tiltak og bitene her, og her for innbyggerne. Her er avgjørende hvor god pris vi får på det, hvor mye vi må betale, hvor mye forurensning er det i det. Så her er det god kvalitet, så får vi mer inntekter. Så her er det en vinn-vinn. Klarer vi å få til dette i lag, så blir det mindre utgifter for oss, og igjen mindre utgifter for innbyggere. Det viktigste som skjer her på sorteringsanlegget, er å sikre at de forskjellige avfallstypene har riktig kvalitet, før de sendes videre til neste destinasjon. Og avfallet skal mange forskjellige steder. Restavfall sendes til forbrenning i Trondheim og blir fjernvarme. Papp og papir skal bli til nytt avispapir på Skogn og ny papp på Ranheim. Matavfall sendes til Ekopro på Verdal. Plast blir presset og sendt til Tyskland for gjenvinning. Metallet sorteres og sendes blant annet til Mo i Rana. Og glass- og metallemballasje ender opp i Fredrikstad. Det er spesiell jobb som gjøres på alle ledd i denne verdikjeden.
dess bedre utnyttelse av ressursene får vi. Og da unngår vi at ting må unødvendig gå på deponi eller unødvendig gå til forbrenning. Da får vi styre materialstrømmene dit de skal, og det som egentlig er best for miljøet. Så skal vi nå målene, både nasjonale mål og EU-mål, så er det viktig at alle sammen bidrar. Da. Og det er veldig mange som er kjempeflinke. Altså, ingen må tro at deres bidrag ikke betyr noen ting, for det gjør det. Kikker over sånne glasskontainerer, for her hender det seg at det kommer litt skatter. Når man har tida til å jakte litt skatter. Gamle vaser og norgesglass og sånn da. Jeg synes folk er fint å pynte med noe, i hvert fall i konfirmasjon og bryllupstid og sånn. Noe også er fint med sånne små vaser. De plukker vi til butikken da. Gammel tysk vase. Så herrene synes de jo var kjempestygg for noen år siden, men nå er de helt trendy. Nå er det mange som får lete etter gamle, tyske, store vaser. De tar vi vare på. Her er vogna som vi sender opp til butikken. Da. Prøve å pakke så greit som det går an, da. Så ting knuses på tur opp dit. For det skjer. Så her er litt skatter vi har plukket før i dag, og som kunder har satt inn selv. Det er jo mange som vet at vi samler til butikken. Da. Som synes at det er artig at ting kommer til gjenbruk og sånn igjen. Gamle bokserier og sånt, det er jo noen som har satt inn her. Så da begynner den her å bli såpass full at vi skal kjøre på her med et lass. Bruktbutikkene til Innherred Renovasjon ble startet i 2002. Innherred Renovasjon var en av de første renovasjonsselskapene i landet som satset på bruktsalg. Siden den gang har populariteten økt i takt med at folk flest har blitt mer bevisst på sitt eget forbruk. Hvert år selges det rundt 130-140 tonn med brukte varer fra IRs to butikker på Levanger og Stjørdal. Varer! Varer igjen, ja. Yes! Supert! Oi! Det var da litt skatter. Jeg ser det. Har vi litt å sette ut igjen da? Ja, det er bra. Nei, nå har vi kommet inn på butikken vår her oppe på Mule, på Bruktbo, Levanger. Hva har vi her? Her har vi alt. Vi får inn alt mellom himmel og jord. Det som gjør i dag, det er i morgen, som regel. Så prøver vi, når vi setter utover ting, så prøver vi å lage litt avdelinger i butikken, så det skal bli lett for kundene å finne fram. Men de tre første bordene her har vi litt sånn forskjellige ting og tank på. Og så har vi liksom ordnet litt avdelinger inni her. Da. At vi har en kjøkkenavdeling borti kroken opp til høyre der. Og litt keramikk og glass midt på møbler, sånn akkurat når du kommer inn i butikken. Da. Du skal ikke lenger tilbake inn til 90-tallet. Jeg skjemtes en hund av å kjøpe meg en brukt sofa i Trondheim. Jeg kunne ikke fortelle det til noen. Nå er det nesten sånn at du skjemmes for at du ikke har vært kikket på brukt først, eller kikket på Finn. Så jeg tror det er en endring på gang. Det ser vi. Og det er positivt. Hver dag leveres det store mengder brukbare ting og materialer på gjenvinningsstasjonene. Det å bruke tingene om igjen, framfor å kaste dem, er en viktig del av løsningen på avfallsproblemet. Men det er bare en liten del av det store puslespillet. Dette kalles en avfallspyramide. Avfallspyramiden består av fem lag. Foruten det å lage mindre avfall, er det å bruke ting om igjen det nest beste vi kan gjøre. Men ikke alt kan brukes på nytt som det er. Da er neste steg å bruke avfallet til å produsere nye ting. Det kalles materialgjenvinning, eller resirkulering. Neste trinn på pyramiden er energiutnyttelse. Enkelt sagt forbrenning. Nederst finner vi deponering. Det som hverken kan gjenbrukes, gjenvinnes eller brennes, blir ivaretatt på deponiet i Verdal. Her graves avfallet ned under bakken. Men målet er at avfallet skal behandles så nær toppen av pyramiden som mulig. Vi har jo brukt på butikkene våre, men det utgjør en veldig liten del av potensialet, tror vi. Og det ser vi gjennomgående i selskap sånn som oss nå, at det jobbes for oss å finne nye måter å ta ut denne ressursen på. Det er for mye varer som fortsatt kanskje går til
restavfall og til forbrenning, som kunne være fine varer for videre salg eller for materialgjenvinning. Det handler jo om å få avfallsproduktene på rett plass i avfallspyramiden. Litt lenger inn på området foregår et viktig arbeid for å ta vare på ressursene i avfallet, nemlig sortering. Litt større skala enn hjemme på kjøkkenbenken, men prinsippet er det samme. En del av avfallet som kommer inn trenger nemlig en ekstra gjennomgang før det så sendes videre. På denne måten sørger man for at enda mer avfall går til gjenvinning. Akkurat nå er jeg på å sortere et lass med næringsavfall. Da. Vi sender til forbrenning. Vi sorterer ut det som ikke skal brennes. Da. Det kan være e-avfall og store ting som metall. Og sorterer ut det som ikke skal være noe, rett og slett. Jeg sender ca. 5-6 trailere i vekka. Da. Og det går ca. 20 tonn på hver trailer. Det er liksom siste sortering før vi sender fra oss igjen. Da. Så det er siste sjekk for å få ut det som ikke skal være der. Nå kommer vi i papirhall. Her har vi ren papir som vi leverer til Trondheim, så det blir ny papp. Det går rett til gjenvinning, og det er lokalt, så det er best. Og så ren husholdningspapir blir tømt her. Og så lesser vi opp på store lastebiler, og så sender vi til TRV. Og de sorterer ut forskjellige papirtyper, belkartonger og avispapir. Det blir litt mer sortering der. De har automatisert sorteringsbanen der. Det har økt, men jeg tror vi kommer til å se at kanskje vi har sett toppen på det. Jeg håper det. For det betyr at vi gjør ting rett, både hjem og her. At vi kanskje har skjønt at vi kan bruke ting litt lenger. Vi trenger ikke å bruke og kaste, og spesielt hvis ting fungerer. Så jeg mener vi har rett fokus på det i Norge. Målet vårt er at vi skal ikke lagre avfall. Vi er et mellomledd. Det som vi kan levere til gjenvinning, går til gjenvinning fortest mulig. Og det som går til forbrenning, skal dit fortest mulig. Så vi hele tiden fra vi prøver å få kunder til å gjøre det litt, og vi gjør det litt, og så sender vi videre og kanskje de gjør det litt mer, så det blir å ta ut det som vi kan ta ut hele veien. Men hvor engasjert er egentlig trønderne når det kommer til kildesortering? Og hvor høyt er kunnskapsnivået? Hei, du snakker med Vibeke. Men da er den dunken det gjelder. Da skal jeg notere meg det, så da bare ser du bort ifra det brevet du. Ja, så bra. Den er grei. Jo, hei nå. Søppel er en samtaleemne som på godt og vondt, ja. Altså. Det er mange som er veldig engasjert, mange som er æreskjær, og mange som er nesten ringer oss for hver gang de skal putte noe nytt i dunken, for å være helt sikker på at de gjør rett. Så det, du har mange som er veldig engasjert og interessert i sortering. Og vi har jo veldig mange fraksjoner, så type avfall vi skal sortere i hjemmen. Det er jo ikke gitt at alle klarer å se forskjellen på alt ihop. Men stort sett altså, av 40 000 abonnenter, så er det snakk om fåtallet som ikke sorterer. Altså. Nei, altså, du har jo elsket samtalene der at pensjonistene sitter rundt bordet på kaféen, lokale kaféen, og diskuterer sortering. Da ofte får jeg en som tar på seg ansvar og ringer inn da, for å dubbelsjekke. Hvordan gjør dere her? Hvordan sorterer dere denne typen her? Spesielt tekstil, det er mye spørsmål om. Og da hører du hvem det er som har tippet rett og feil utifra den som ringer. Det liker vi. Vi liker sånne spørsmål.
Hver uke tømmer Innherred Renovasjon over 30 000 dunker med avfall fra hus og hjem rundt om i Trøndelag. Fra Malvik i sør til Inderøy i nord. Bak dette ligger et ganske omfattende logistikkapparat. Et stort team menn og kvinner passer på at avfallet blir hentet til riktig tid og sted. Torbjørn og Jørgen gjør en knalljobb. Så på noen ruter så tømmer vi opp til 1000 dunker på en rute. Og det ender seg at Torbjørn alene tar 1000 dunker. Så det er utrolig mye. Da. I 20-årene så husker jeg tenkt søppelbil, det skal jeg aldri kjøre, for det skal ikke bli søppelmann. Den jobben skulle jeg ikke ha. Men så har det forandret seg litt, føler jeg. Inntrykket jeg har fått at yrket har forandret seg. I hvert fall blant sjåfører så er det en attraktiv jobb. For så får jeg ikke noe å se i pandemien nå at jobben her er jo en samfunnskritisk jobb. Så det er en veldig viktig jobb, og har det vært for 15 år siden, så tror jeg kanskje jeg har vært flau hvis jeg møtte noen kjente folk, men nå tenker jeg er stolt å møte folk. Ja, jeg kjører renovator, og det tenker jeg man skal være stolt av. En fin jobb, det er jo for å være ute hele dagen, fysisk, får litt gratis trening. Som regel er kundene hyggelige, så du får slått av en prat. Og så føler jeg litt sånn samfunnsviktig jobb, da. Så søpla må jo tømmes. Det at vi får gjenvint alt rett og sortert, kan jo bidra til bra resirkulering og kanskje bidra litt da, på miljøet. Det er ikke sikkert alle andre land har samme som oss, men tenker det er fint at vi gjør det på en bra måte. Da. Og det er ikke bare husholdningsavfall som hentes inn av Innherred Renovasjons nettverk av avfallsbiler. Rundt om i kommunene finnes det 7000 septiktanker og slamanlegg som jevnlig må tømmes. Nå skal vi kjøre og hente en septiktank, slam, fra et bolighus eller to. De fleste har jo, så det går direkte rør til kommunen. Men det, ut på bygden så er det sånn egen komme da. Så den ligger da på mellom 40 og 70 kubikk og innkjørt hver dag. Så da suger vi til det blir tomt der da. Så det er veldig bra. Det ser veldig godt ut her tanken her da. Der var vi ferdig hen da, så nå er jeg bare å dra slangen over til naboen. Ett år til neste å besøke. Det er noe sånn paradigmeskiftet, sant? Innherred Renovasjon var første kommune som kildesortert matavfall i Norge. Innherred kommune var første kommune. Og innbyggerne i IR er blant de beste i landet, med en materialgjenvinningsgrad på 55% i 2021. Det er klart, i dag så har innbyggerne våre har stor forståelse for at vi må kildesortere. Vi henter jo 5 ulike fraksjoner hjemme i dag. Vi må bli bare enda bedre og få forståelse for at dette her er kjempeviktig, og at innbyggerne slutter opp om det. Da vi kan få til nye produkter.
Og så tror jeg sånn at sånn som verdensbildet er nå, sånn at det vil være veldig lønnsomt etter hvert. Det har ikke vært noe lønnsomt å kildesortere, men det vil bli mindre kostnader eller mulighet til å få større inntekt etter hvert hvis vi klarer nå å få laget gode produkter som kan brukes ut i industrielt formål eller til nye produkter. Men hele tiden fokus på å få utnyttet ressursene best mulig. Ja, nå er det jo matavfallet som tømmes her nå da. Så her ser vi ca. 1,5 tonn med matavfall som blir tømt fra innsamlingsruta i dag da. Og går, når herren er full da, så går den opp til EcoPro og prosesseres til biorest og til biogass. Og som dere ser så går jo bilen her på biogass. Så da kommer biogassen ned på her og vi kjører på eget matavfall. Og her er sirkulærøkonomi i høyeste grad. Initiativtaket til EcoPro kommer fra denne renovasjonen. Det er ikke jækla godt eksempel på sirkulærøkonomi. Det er en teknologi som kjører maten inn, den prosesserer det, koker det, tar ut gassen som et biprodukt, tar ut bioresten som blir et råstoff som i disse dager også er veldig attraktivt og populært til landbruket fordi at gjødselsvareprisene er selvsagt stigende, og det er et veldig kvalitativt produkt. Stikkordet bak denne prosessen er sirkulær økonomi. I stedet for at det som produseres kun brukes én gang, og så blir til avfall, skal ressursene inn i et kretsløp, der materialene på ulike måter brukes lengst mulig, om og om igjen. Så det skal folk føle seg veldig sikre på at vi er høyt opp, og i dag går 80 busser i Trondheim på biogass. Og vi er helt på å rigge opp nå med ny utvikling som gjør at vi utvikler gasspotensialet oppe her kanskje det dobbelt i løpet av 5-10 år. Ingen i Norge som får ut så mye av matavfallet som anlegget i EcoPro. Imponerende, men faktisk helt sant. Langt inn i skogen i Verdal legger et helt verdensledende anlegg for behandling av organisk avfall. I løpet av et år kommer 45 000 tonn med matavfall, slam og annet organisk avfall hit. Da står vi utom mottaket, som vi kaller det, og da kommer matavfall. Og denne matavfallen den kommer fra Mule, innherret renovasjon. Da skal den inn og tømme. Da. Det kan jo virke litt rart at det er så mye næringsstoffer i den maten, men det er egentlig ikke så rart. Vi menneskene lever jo av det. Så det legger jo mye næringsstoffer her, som vi kan nyttiggjøre oss. Da står vi og kikker på råtnetankene våre. Og de er kvart av dere er på ca. 2000 kubikk, og den der er på 6000 kubikk. Og da blir det gass i toppen, som igjen går over til en lagringsballong, og så til den ekogass, da. Oppgraderingsanlegget til drivstoff til bussene i Trondheim. Produktene i det sirkulærøkonomiske perspektivet er jo at du får ut gjødselprodukter, altså vi resirkulerer, gjenvinner næringsstoffene som går tilbake til ny matvareproduksjon. Så for oss er det en utrolig viktig bit i det der. Og i Norge så er vi avhengig av kunstgjødsel, eller naturgjødsel, eller biogjødsel, sånn som vi leverer. Og det, ellers så ville jo avlingene gått ned betraktelig. Det er jo lov til å kjenne på det når du går og hiver den grønne posten sin i dunken. at det jeg faktisk gjør noe, det er med å gjøre noe fornuftig i. Og hvorfor må det sirkulære på? Det er eneste løsningen. Ellers så blir det er ikke nok ressurser på jorda til å håndtere det, og da vi må finne andre måter å gjøre det på. Så bruker vi opp alle ressursene på jorda nå de neste 50-100 årene, og da er det slutt. Vi kan jo gjøre noe med det. Vi kan velge å være pessimistisk bare, men tross alt, det vi innbyggerne, selskapene her, vi kan gjøre noe med det.
alternativet er å ikke løse er jo egentlig ikke der. Det er ikke noe vi skal tenke på. Så vi må være optimister på at vi skal løse det. Man har hele tiden fokus på å få utnyttet ressursene best mulig. Og så må vi bare skynde på og få ting på plass bedre og bedre etter hvert.